Jeg er ei noe i meg selv, den sak for meg er klar. Jeg feiler kan og snubler her, på alt jeg har ei svar. Men ennå er jeg elsket, den visshet eier jeg. For da Jesus hang på korset, ja da tenkte han på meg. For han så meg, og han elsket meg. Han viste glans og skjønnhet stråle, mer enn himmelens stjerne her. Thank you.
stad, jeg er på vandring. Der jeg fri legger ned min bøn. Livets tre står der i blødning. Der som rosen aldri dør. Aldri visna, frosten bit, ikke som før. Til den stad jeg er på vandring, dit er rosen aldri dør. Motgang møter meg i vær. Hjertelig velkommen alle sammen. Koselig å se så mange. Veldig bra. Nesten helt fullt på siden her, og så er det litt mindre der, men neste gang så kanskje man er fullt der også. Veldig bra. Velkommen til Sverre. Velkommen til du som sitter og lytter, kanskje nå senere i hvert fall. Ikke akkurat i dag, men senere. Så
Håper du kan få noe her du også, som sitter og hører på. Vi går rett nå til nadvær, og så fortsetter vi møte etterpå det. Så vær så god, Sverre. Vi har en bibelleseplan som vi følger, og noen ganger så kan du nesten lure på om de også har plottet inn liksom møtene og virksomheten vår. Det er i hvert fall det jeg har opplevet før, at Gud har planlagt noe lang tid i forveien, og så er det veldig i tråd med det vi gjør akkurat. Det er fordi det finnes en som styrer alt sammen og har fullt overblikk, og det er Jesus. Han er den som har den fulle overblikket. Og da var det sånn at i den bibelleseplanen så var det nettopp i forbindelse med det måltidet vi skal ha nå. Fordi vi er kommet da inn i det som har med Jesu lidelse og død å gjøre. Og det kan jo være sånn at det kan være vondt noen ganger å lese om alt hva Jesus led. Men samtidig så vet vi at det vil aldri gjenta seg. Det er gjort en gang for alle. Og det er ikke sånn at Jesus hadde noen langtidsvirkninger av negativ karakter på grunn av alt han var igjennom. For han visste at dette var Guds plan for at verden skulle bli frelst. Så derfor er det sånn også når det gjelder, når vi skal feire påske og vi tenker på Jesu lidelse og Getsemane, så kan vi nesten sitere Paulus: vi sørger ikke som de andre som ikke har håp. For vi vet at det slutter ikke med Getsemane eller på korset. Men det kommer en triumferende oppstandelse. Men jeg ville lese ifra Matteus 26. Det er jo sånn at det er den 26. i dag, og da er det 26. Kapittel i Matteus også. Og der står det i vers 26: mens de holdt måltid, tok Jesus et brød, takket og brøte, ga disiplene og sa: ta imot og spis, dette er min kropp. Og han tok et beger, takket, ga dem og sa: drikk alle av det, for dette er mitt blod, paktens blod, som blir utøst for mange, så syndene blir tilgitt. Det er noe veldig sterkt med det måltidet, for det er noe Jesus har gitt oss. Og det er med å gi oss del i både Jesu legeme og Jesu blod. Det er av de tingene som ikke vi kan fatte med vår menneskelige forstand, men vi kan gripe det med tro og vite at det ligger en underfull hemmelighet i det, for det blodet, det er selve pakten, den nye pakt, den er ved Jesu blod. Og den gjør at den som har kommet til Jesus med sine synder, ser dem aldri mer. Så det er et herlig måltid. Og det blir jo også kalt da for eukarist eller frydemåltid. Det har vært alt for mange nattverdstunder hvor vi har gått inn i et sørgemodus. For det er ikke meningen med måltidet, men vi skal fryde og glede oss over vår frelser. Og at vi har del i Jesu legeme, og vi har del i Jesu blod. Og nå er det jo så mange ting som det er godt å beskytte seg under Jesu blod imot. Både synd og sykdom og anfektelser og angrep fra den onde. Og du har det alt sammen i Jesu blod. Og samtidig så har vi Jesu legeme, ved hans sår har vi legedom. Så det er et helsebringende måltid.
et frelsesbringende og et helsebringende for den som tror. Og da er det også veldig godt at vi kan komme sammen som en enig menighet. Det er farlig hvis det er for mye partier og stridigheter i menigheten å ha nattvær. Men takk og lov for at vi kan sitte her og vite at vi har ingenting imot hverandre. Og da er veien helt åpen for at velsignelsen kan flyte til oss alle sammen. Takker deg, Jesus, for ditt legeme. Du takket før du brøt brødet. Og nå er det noen som kan takke, så er det vi. Takk for det legeme som du ga for oss. Takk for at vi ved dine sår har legedom. Og takk for vi er alle sammen lemmer på dette legeme. Og jeg priser deg for det at din helbredende kraft skal strømme til den enkelte av oss når vi nå spiser dette brødet i Jesu navn. Og så vil jeg takke deg, Jesus, for ditt blod. Det er det som er selve den nye pakt. Den er ved ditt blod. Alt det som var av offer i den gamle pakts tid, det var bare forbilder. Men nå takker vi deg. Vi priser deg for ditt dyre blod. Ærer deg for det at det er renselse for all synd. Det er beskyttelse mot alle angrep ifra den onde. Og det er en besegling av den pakten som du har opprettet til evig tid. Jeg velsigner den kalken for hver enkelt en nå, i Jesu navn. Amen. Vi fortsetter med en sang av Inge Reisland, som heter Døra. Så prøver vi på den. Før vi får en, etter det så får vi en innledning av Sigrun Randlund. Velkommen til deg, Sigrun. Så da får vi en innledning av deg etterpå. Jeg var langt hjemmefra i svarte natt og regn. Men i lysningens gry jeg endelig heimen fant. Så nydelig det var å ta de svarte klea av. Kjenne varmen ifra peisen i sin egen heim. Far så glad, då
pappa så glad. I augene lå meg enn i orda han sa. Etter alle dessa åra og all som var forsømt, seg minnene tilbake til ei tid jeg hadde glemt. Ja, jeg har manuskript med meg, så ikke jeg lander ut i geografien. Det skal ikke være så lenge, men apostelen Johannes, han skriver så kjærlig og formanende i brevene sine, og han bruker ord som mine barn, dere barn og mine kjære barn. Og i et av brevene så skriver han sånn: «De har skrevet til dere at dere skal vite at dere har evig liv, dere som tror på Guds sønns navn.» Og så kan vi lese i det tredje kapitlet i første brevet. Der står det: «Se hvor stor kjærlighet far har vist oss. Vi får kalles Guds barn.» Og så legger han til: «Ja, vi er, det er vi.» Det er som en ekstra bekreftelse på at vi er Guds barn når vi tror på Jesu navn. Og dette at vi kan få lov til å bekjenne det. Og vi trenger iblant denne påminnelsen at vi er Guds barn. Vi er, hører Jesus til, vi som har tatt imot ham. Noe av det fine i et forhold, det er relasjonen mellom foreldre og barn. Og det er vel det. Det skal svært mye til for at mor og far skal forlate barna sine. Sions barn, Israels barn, de var kommet i litt tvil, og de følte at Herren hadde faktisk forlatt dem.
Og det er ingen god følelse å kjenne seg forlatt. Men så vet vi det at det ikke alltid vår følelse stemmer med virkeligheten. Og da skal vi lese ifra Jesaja og høre hva det står. Og som overskrift så står det: Herren glemmer ikke sine. Sion sier: Herren har forlatt meg. Herren har glemt meg. Kan en kvinne glemme sitt diende barn? En omsorgsfull mor, det barnet som hun bar fram. Selv om de skulle glemme, skal ikke jeg glemme deg. Se, jeg har tegnet deg i mine hender, og dine murer er alltid for meg. Så trygt å vite det at den er Guds hånd, og ingen kan rive oss ut av hans hånd. Hendene våre, det er noe av de vi som er mest synbare for oss. Vi kan snu og vende, og så lenge vi kan bevege dem, så ser vi hendene våre. Og slik kan vi, det er rart å tenke på at hendene er nevnt, og Guds hender kan minne oss på at vi er i hans hånd, og det er trygt og godt å være i hans hånd. Nei, Gud har ikke glemt oss. Amen. Det var to bønnebegjær som vi skal ta fram. Kanskje det er flere i forsamlingen. Ja. Be for en dame på Vestlandet som om styrke og kraft og helbredelse føler Satan angriper henne. Be om han slipper tak i Jesu navn. Og så er det Berit som hører til menigheten. Hun har så vondt i ryggen. Og vi skal be for disse to og dere andre. Kjære Gud, jeg priser, takk og lover deg for det at vi får være ditt barn, og du har vist så stor kjærlighet til oss at vi kan kalles ditt barn. Lov ditt navn, Herre. Midt i forsamlingen skal vi prise deg. Og takk for du gir oss ekstra bekreftelse på, ja, det er vi. Og så ber vi for alle de som er syke. Og du ser denne dama her, hun som føler seg at hun blir angrepet. Be i Jesu navn at hun må slippe tak, og at hun kan kjenne seg styrket og bli helbredet. Velsign Berit, Jesus, som har vondt i ryggen. Du ser henne i denne stunden, og vi påkaller ditt navn, Herre, i ånd og sannhet. Vi påkaller ditt navn til frelse, utfrielse og helbredelse. Og alle de som har løftet opp hendene, Jesus, takk for det at du er nær, og takk for den som tror på deg. Vær den som påkaller Herrens navn. Han skal få hjelp, både til å bli frisk og til å få sine synder tilgivelse. Så ber vi for møte her i kveld. Takk for salig blanding som sang så vakkert her, Jesus, om å være på vei til en stat der roser aldri dør. Takk, Jesus, for vi får være sammen i Jesu navn. Amen. Takk skal du ha. Åpne armer for
står der med åpne armer, og du tok og gikk hele veien. Du tok all synd på deg. Du bar vår sjukdommer. Takk, Jesus, at du har gjort alt ferdig, så vi kan ta imot det. Det er en Kolbjørn spurte om en sang som er, det er liksom noen sanger han synger sjelden, så den er i hvert fall, jeg tror det er for lenge skal synge den sangen der, men det har sikkert hørt den før. Takk, Jesus, for det som kommer inn nå i ditt navn, Jesus. Takk for at du vil signe deg og være glad og give, Jesus. Takk for at vi kan legge det møtet her i din navn, Jesus. Takk for at du skal være med Sverre når han skal tale ditt ord, Jesus. Hjelp kan du sitte med et åpent hjerte, Jesus, og forvente den til deg i Jesu navn. Amen. Iblant er du nede i dalen. Du kjenner deg som forlatt. I ditt hjerte du bærer på brudet. Men kom, Jesus vil være din. Thank you.
Før vi slipper, så er det som vi synger Han elsker meg, Henrik Olav. Så tar vi på minutt etterpå, så er det. Hva er det vel som gjør at hjertet brenner? At takk og pris og himmelsk salighet. Hva er det vel som gjør at alt som hender, det gode tjener side, hvis du vet. Se, det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja, han elsker også. Som gjør at frem jeg iler, skjønt om det makter her vil hindre meg. Og midt i striden sjelen stille hviler, mens glad jeg går på korsets trange vei. Han elsker meg. Som gjør at syndens veier meg ikke fengsler mer i unge år. Hva er det vel som gir meg mer enn seier? Skjønt i meg selv jeg ingen ting formår. Han elsker meg. Se, det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja, han elsker også. Han elsker.
hjertet holdt på å hoppe opp ut, vet du. Nei, jeg ville bare fortelle deg at Jesus er den samme i dag som før, og han vet om våre plager, han vet om våre prøvelser og smerter. For noen måneder siden så hadde jeg noen forferdelige anfall. Da var det sånn. Jeg måtte ligge en time og la han helt stille, det var helt forferdelig. Det har jeg hatt mange ganger, jeg har vært i trommel på Kongsberg, vært en spesialist. Den finner ikke ut noe. Men det er jo balansfullt, men nå er jeg bedre av det, så jeg takker Jesus. Amen. Jeg har sett fram til samværet av flere grunner. Jeg ble klar over at Sigrun skulle ha noe til å begynne med i dag, så gleder jeg meg til det. Og så har Herren gitt meg noe av det beste jeg vet, å si noe herlig om Jesus og hans navn. Så jeg har som en overskrift over det jeg vil dele med deg i kveld, og til dere som følger oss på nettet etterpå. Jesus, navnet over alle navn. Det er sånn at Jesus fikk sitt navn når han som Guds sønn ble født inn i verden som et menneske. Han hette ikke Jesus før han ble menneske. Han hette Guds sønn. Han heter Ordet. Han går til en, han hadde mange av guddommens navn. Men det var først når han kom inn i denne verden og ble født som et menneske, at han fikk sitt navn. Navnet Jesus og begrunnelsen for navnet har vi i Matteus 1, vers 21. Det forklares sånn: du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Men så er det sånn at det har skjedd noe med Jesus etter det. Og det har fått veldig betydning for hans navn. For det er ikke først og fremst i det navnet til Jesus som ble født i Betlehem, som det nå er knyttet så sterke løfter til og det hele. Men det har skjedd noe med han. For det er etter Jesu død, oppstandelse og himmelfart at Jesus har fått navnet over alle navn. Det står noen veldig sterke ord i Filipperbrevet, det andre kapittel. Og jeg vil gjerne lese hva det står der. Han var i Guds skikkelse, står det i vers 6, og så det ikke som et rov å være Gud lik, men ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse og ble menneske lik. Da han sto fram som menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden, ja, døden på korset. Derfor har også Gud opphøyd ham til det høyeste, og gitt ham navnet over alle navn. I Jesu navn skal derfor hvert kne bøye seg i himmelen, på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Det er det som gjør at navnet Jesus har en særstilling og er helt unikt. Det er egentlig ikke et uvanlig navn i deler av verden. Det er mange som heter Jesus. Men det er bare én som har det navnet på den måten som han har det. Og det vi leste her i Filipperne 2, det er jo mye likt det også som Johannes evangelium innleder med. For det vi kan kalle dette, det er en kristologi.
Og da nevnes først hans preeksistens. Det er jo det sterke med Jesus, at han hadde en tilværelse i aller høyeste grad før han ble menneske. Og det står her, han var i Guds skikkelse. Så han var lik og ett med Gud Fader ifra evighet av. Og så skjer det sterke undre, nemlig det vi kaller inkarnasjonen. Dette at Gud ble menneske. Det er jo helt unikt, både det første jeg nevnte, dette med hans preeksistens, og at han er Gud ifra evighet av, og så at han ble menneske. Det er noe ikke du finner i noen andre religioner. Du finner ikke antydning til det. For det er noe helt unikt med Gud og hans frelsesplan. Og så står det at han var som et menneske. Han var lik oss. Det står her, da han i sin ferd, står det. Da han sto fram som menneske. Så det var sånn at Jesus også levde et liv som menneske, og vi kunne gjerne ha ønsket at vi skulle vite mer om hva som skjedde med Jesus fra han var 12 år gammel og sto fram i tempelet, og til han 30 år gammel ble døpt i Jordan. Men vi får overlate de tingene til Gud. Når Gud ikke har åpenbart i sitt ord, så er det ikke det vi behøver å vite for å bli frelst. Men det som skjedde fra Jesus sto fram 30 år gammel og ble døpt av Johannes i Jordan, det er det viktigste som har skjedd i historien. Og derfor er det så detaljert beskrevet, og det meste av evangeliene har med Jesu siste dager å gjøre. Og det står også da at han ble et menneske lik oss, men så legges det til i Hebreerbrevet, det fjerde kapittel, og han ble prøvet på samme måte som vi, men uten synd. Noen som hevder at Jesus hadde en syndig natur, men at han overvant det, det er ikke bibelsk lære, det er ikke rett kristologi. Jesus hadde ikke et syndig kjød. Jesus var syndefri, for han var Gud, sann Gud. Han var også sant menneske, men uten synd. Han ble prøvet på samme måte som vi, men uten synd. Og det som skjedde da Jesus gikk inn i lidelsen, som jeg siterte noe fra, Getsemane, Golgata, så kunne vi tenke at Gud hadde sendt sin sønn, og så ble han så fornedret av mennesker. Men det står faktisk ikke det i Guds ord. Det var ikke menneskene som fornedret Jesus, men han fornedret seg selv. Derfor så kan man ikke gi jødene skylda for det som skjedde med Jesus, for det var en del av Guds plan, og det var den måten vi mennesker kunne bli frelst på. Han fornedret seg selv, så han ble lydig til døden, ja, døden på korset. Og det står faktisk i 2. Korinterbrev 5, 18, at han ble gjort til synd for oss. Han ikke bare bar våre synder, han som aldri hadde syndet, men han ble gjort til synd. Så i en forstand så kan vi si det, at på Golgata så var Jesus den største av alle syndere. Han ble gjort til synd. All verdens synd ble identifisert og personifisert i ham. Og hvis du kan forstå det,
så bør du få et professorat på teologiske universiteter, for det er enda ingen som har greid å fatte helt ut. Men det er en underfull sannhet at denne dype fornedrelse, det var noe han selv gjorde, og noe Gud gjorde, for at vi aldri skulle havne i den situasjonen at vi blir identifisert med våre synder og må ta straffen og dommen for dem. Det er en som har gjort det for hele verden, en gang for alle. Han ble gjort til synd for oss, for at vi ham skulle få Guds rettferdighet. Og det er bakgrunnen til at Jesus i dag har fått dette navnet over alle navn. For det står nemlig, derfor står det i vers 9 i Filipperbrevet 2, derfor har også Gud opphøyd ham, fordi han fornedret seg selv og ble lydig til døden på korset. Derfor har også Gud opphøyd ham til det høyeste og gitt ham navnet over alle navn. Noe av det samme finner du i Hebreerbrevet, det første kapittel. Der står det at Gud har talt til oss ved sønnen som han hadde skapt verden ved. Og så står det om Jesus der at han var utstrålingen av Guds herlighet, og han var bildet av Guds vesen, og han var den som bærer alle ting med sitt mektige ord. Og så har du også ikke bare det Jesus var før han ble menneske, og det han gjorde, men du har også dette, da han hadde fullført renselsen for våre synder, står det. Hva var det som skjedde da? Da opplevde Jesus sin oppstandelse og himmelfart, og jeg synes det er så flott når det står, og så satte han seg ved majestetens høyre side i det høye. Og slik, står det, ble han mye større enn englene, for det navnet han har fått er så mye større enn deres. Det er ikke noe navn som er større enn dette navnet. Og det navnet, det er gitt til menigheten. Efeserbrevet er jo et underfullt brev på så mange måter. Og ikke minst har vi også her noe av dette som har med kristologien å gjøre. I det første kapitlet så ber Paulus om at vi må få salvede øyne. Og hva er det vi trenger å se? Jo, vi trenger å se det håp som han har kalt oss til. Vi trenger å se hvor overveldende hans kraft er hos oss som tror. Vi trenger å se at det er den samme makt og styrke som reiste Kristus opp fra de døde, og som gjorde at Gud satte ham ved Faderens høyre hånd i himmelen. Og der ble Jesus satt over alle makter og åndskrefter, over alt velde og herredømme, og så står det, og over alle navn som kan nevnes. Og så legges det til, ikke bare i denne tid, men også i den kommende. Det kommer aldri til å komme et navn som blir større enn Jesu navn. Han er den helt suverene, den enestående. Han har fått navnet over alle navn, både i denne tid og i den som kommer. Og det står også der at alt la Gud under hans føtter, og han hodet over alle ting ga han til menigheten som er Kristi legeme, fylt av han som fyller alt i alle. Når det er slik at dette navnet er navnet over alle navn, så er det veldig sterkt å lese i Johannes evangeliet at den Kristus-troende har fått en legal makt til å bruke hans navn. Vi er veldig varsomme i dag, hvor det er så mye som foregår av svindel. Vi gir ikke våre personlige data til hvem som helst.
og vi lar ikke noen andre bruke vårt navn. Men Jesus har gitt alle de som tror på han, en legal makt til å bruke hans navn. Og all den kraft og den autoritet som Jesus har, er investert i hans navn. I Johannes evangeliet 14, så står det fra vers 13, «Og det dere ber om i mitt navn vil jeg gjøre, så Faderen skal bli æret gjennom Sønnen. Dersom dere ber om noe i mitt navn, vil jeg gjøre det, så Faderen skal bli æret gjennom Sønnen. Dersom dere ber meg om noe i mitt navn, vil jeg gjøre det.» Og så taler Jesus om pinsedagen som kommer, og hvordan det åpner for nye muligheter for den troende til å bruke hans navn. Det ser ut som at disiplene før pinse ikke hadde bedt til Gud i Jesu navn. Men Jesus hadde gått i forbønn for dem. Men fra pinsedagen av, da hadde Jesus tatt sete ved majestetens høyre side i himmelen, og da fikk de troende her på jorden en legal rett til å bruke hans navn, som om han fortsatt var her til stede med all sin kraft. Og derfor sier Jesus i Johannes 14, «På den dagen, det er pinsedagen, skal dere ikke ha mer å spørre meg om. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis dere ber far om noe, skal han gi dere det i mitt navn.» Da blir det akkurat som Jesus ber far om noe, når du ber han om noe i Jesu navn. Og hvis du tror det er vanskelig for Gud å høre din bønn, så tror du vel at det ikke er vanskelig for Gud å høre Jesu bønn. Men når du ber i Jesu navn, så er det som om Jesus ber far, og da får du det du ber om. Og han sier, Jesus, «Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be, og dere skal få, så gleden deres kan være fullkommen.» Og han legger til også i det 26. verset, «Den dagen skal dere be i mitt navn. Jeg trenger ikke spørre far for dere da.» Og det er sterkt å lese hvordan de første kristne begynte å praktisere akkurat det. Og her er utfordringen for deg og meg til å praktisere de mulighetene og rettighetene som vi har i Jesu navn. For misjonsoppdraget, det skal utføres i den hellige ånds kraft og i Jesu Kristi navn. I Markus evangeliet, det 16. kapittel, så har du misjonsbefalingen beskrevet på denne måten, og han sa til dem, «Gå ut i hele verden og forkynne evangeliet for alt som Gud har skapt. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt. Og disse tegnene, skal følge dem som tror.» Og så legg merke til, «I mitt navn skal de drive ut onde ånder, de skal tale i nye tungemål, de skal ta slanger i hendene, og om de drikker dødelig gift, skal de ikke skade dem. Og når de legger hendene på syke, skal de bli friske.» Det står faktisk ikke der om at du skal be, men det står at du skal legge hendene på dem i Jesu navn. Og da sier Guds ord, da skal de bli friske. Så Jesus, han sa at vi kunne bruke hans navn i bønn. Han sa vi kunne bruke hans navn imot demoner. Og han sa vi kunne bruke hans navn til helbredelse. Og det var akkurat det de første kristne gjorde. Og en av dem som begynte å praktisere det umiddelbart, det var Peter. Og jeg elsker hva det står etter selve pinsekapitlet, kapittel 2, så begynner det tredje kapittel meget herlig. For der ser vi Peter i aksjon, og han møter der en mann som var født lam. Det står i Apostelgjerningene 3,
at denne mann, han satt der, og han ble båret dit, han hadde gjort det, blitt gjenstand for det i 40 år. Han var over 40 år, den mannen. Han hadde aldri kunnet gå. Han var født lam. Han hadde aldri kunnet springe, han hadde aldri kunnet stå. Og han ba Peter og så på han i håp om å få en almisse. Og så står det i Apostelgjerningene 3 og vers 6. Men Peter sa, sølv eller gull har jeg ikke, men det jeg har vil jeg gi deg. I Jesu Kristi Nasarerens navn, reis deg og gå. Og han grep ham i høyre hånd og reiste ham opp. Og legg merke til hvor dramatisk og sterkt det skjedde. For det var faktisk ikke sånn at denne mannen opplevde helbredelse. Han opplevde et under. Ofte er det sånn at forskjellen på helbredelse er at helbredelse er gjerne noe som kan skje gradvis. Et under skjer momentant. Og her var det et momentant under. Og det var så sterkt at det var umulig å diskutere det. Du skjønner, Gud kan gjøre så sterke ting at til og med de som ønsker å prøve å stille spørsmålstegn ved det, må lukke munnen. Og det var tilfellet her. Hva var det som skjedde? Straks fikk han styrke i føttene og anklene, og så står det, han sprang opp. Jeg elsker det. Han sprang opp. Du vet, når et barn skal ta de første stega, så begynner det med å sitte. Og så prøver det å stå. Og så kan det begynne å gå. Og så er det et avansert stadium i barnets utvikling, det er når det kan springe. Vet du hvordan denne mannen begynte? Han sprang. Han sprang opp, og han hadde vært lam i 40 år. Og alle visste hvem han var. Og det visste også Peter. Men Peter visste noe mer. Han visste at denne mannen ber meg om en almisse, men han skal få noe annet som jeg har. Og han var på vei til bønnemøtet. Han var ikke på vei fra bønnemøtet, han var på vei til bønnemøtet. Du skjønner, når du har Jesu navn, så har du noe før du går på bønnemøtet, du har det under bønnemøtet, og du har det etterpå. Og det står her, han sprang opp, sto på føttene, og begynte å gå omkring. Og han fulgte dem inn på tempelplassen, hvor han snart gikk, snart sprang, mens han sang og priste Gud. Og alle så hvordan han gikk omkring og lovpriste Gud. Det har vi ikke hatt for mye av. Men det er, hva er hemmeligheten til det da? Jo, du skjønner, var jo Peter, vet du. Og han hadde jo helbredelsens nådegaver. Vet du at Peter nevner ikke det i det hele tatt? Han kommer selv med forklaringen, og jeg elsker den forklaringen som Peter gir når et sånt mektig under hadde skjedd. Hør hva han sier. Hvorfor stirrer dere på oss? Ja, hvem vil ikke gjøre det? Når noe sånt skjedde foran øynene på dem. Og da sier Peter, som om det var vår egen kraft eller fromhet som gjorde at denne mannen kan gå. Nei, nei. Han sier, Abrahams og Isaks og Jakobs Gud, våre fedres Gud, har herliggjort sin tjener, Jesus. Og så sier han, for å virkelig understreke hva det var han hadde, som gjorde at denne mannen som var født lam og nå var 40 år, kunne springe omkring. Ved troen på Jesu navn har dette skjedd. For det navnet har gjort, har gitt den styrke til denne mannen som dere både ser og kjenner. Du ser, det var én ting som var hemmeligheten, navnet. Og han legger også til noe annet, han sier, og den tro vi får gjennom dette navnet,
Så det er faktisk noe sånn at når du uttaler Jesu navn, så formidles tro til deg. Den tro vi får gjennom dette navnet har gitt mannen full førlighet, slik dere alle kan se. Og dette gjentar også Peter da han senere sto for rådet i Jerusalem. Da forklarer han overfor dette høye råd hva som var årsaken til at dette skjedde. For de var veldig nysgjerrige. De lurte på hvordan kunne det her skje? Hva er det for noe som nå har begynt å foregå her? Og de skulle spørre Peter, og nå skal du høre hva han svarer, i Apostlenes gjerninger 4. For han var frimodig også da. Dagen etter kom jødenes rådsherrer, de eldste og de skriftlærde, sammen i Jerusalem. Også øverstepresten Annas var der, og Kaifas, Johannes og Alexander. De lot apostlene bli ført fram og forhørte dem. Og hva var det de spurte om? Med hvilken kraft og hvilket navn har dere gjort dette? Og svaret kommer. Da ble Peter fylt av den hellige ånd og svarte dem, rådsherrer og eldste i folket, når vi i dag blir forhørt på grunn av en velgjerning mot en syk mann og blir spurt om hvordan han er blitt helbredet, så skal dere alle og hele Israels folk vite dette. Når denne mannen står frisk foran dere, er det ved navnet til Jesus Kristus. Nazareren, han som dere korsfestet, men som Gud reiste opp fra de døde. Han er steinen som ble vraket av dere bygningsmenn, men som er blitt hjørnestein. Og så legger han til, og det finnes ikke frelse i noen annen, for under himmelen er det ikke gitt mennesker noe annet navn som vi kan bli frelst ved. Det var klart tale. Og ved en annen anledning, så er det faktisk sånn at Peter identifiserer seg nesten med Jesus. For i Apostlenes gjerninger 9, så kommer Peter på et møte, og der var det en mann som hette Eneas. Og han hadde vært lam og ligget i sengs i 8 år. Og det står i Apostlenes gjerninger 9 fra vers 12, at Peter sa til ham, Eneas, og hva sier han? Jeg helbreder deg. Nei. Jesus Kristus helbreder deg. Amen. Jeg elsker det. Jesus Kristus helbreder deg. Han visste at han kunne stå der i Jesu navn, som om Jesus selv sto der. Og det var han som skulle gjøre det. Og han sier, Jesus Kristus helbreder deg, stå opp og re sengen din. Og straks reiste han seg opp, og alle som bodde i Lodd og på Saronsletten så han, og de vendte om til Herren. Det forløste vekkelse i hele området der. Det var sånn de første kristne gjorde det etter pinsedag. De gikk ut etter pinsedag og utførte misjonsoppdraget. Og som det står i Markus 16, etter at Herren Jesus hadde talt med dem, ble han tatt opp til himmelen og satte seg ved Guds høyre hånd. Og så kom pinsedagen, de ble alle døpt i den hellige ånd. Og så står det i vers 20, men de gikk ut og forkynte overalt, og Herren virket med og stadfestet ordet gjennom de tegn som fulgte. Jeg tror på det. Jeg tror nok at Gud har gitt nådegaver, og er veldig glad for det, og jeg vil gjerne ha flere. Vi gjerne fungerer sterkt i åndens gaver, og den hellige ånd får æren for alt sammen. Men jeg vet noe som vi kan fungere i alle sammen, og det er den kraften og autoriteten som er i Jesu navn. Og det som er sterkt, det er når Jesus underviser sine disipler i Matteus evangeliet 18. Så sier Jesus at han er til stede gjennom sitt navn. I Matteus 18, fra vers 18,
Sannelig, jeg sier dere, alt dere binder på jorden skal være bundet i himmelen. Og alt dere løser på jorden skal være løst i himmelen. Også dette sier jeg dere, den dersom to av dere her på jorden blir enige om å be om noe, hva det enn er, skal de få det av min far i himmelen. Og så kommer begrunnelsen med disse tre bokstavene, F-O-R, for. Hva er det som gjør at vi kan være med å binde? Vi kan være med å binde alt som trenger å bindes her på jord. Og vi kan være med å forløse alt som trenger å forløses her på jord. Hvorfor kan vi gjøre det? Jo, for hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Det her, det er oppskriften. Og du finner den også i Jakobs brev, det femte kapittel. Fra vers 14 og 15, og derfor så er det, det er et av skriftstedene som jeg skriver på salvedukene. Sammen med Lukas 6, 13, hvor det står om at de salvet dem med olje, og helbredet dem, det gjorde disiplene. Og her i Jakob 5 har vi oppskriften gitt til den lokale menighet. Er noen blant dere syke, han skal kalle til seg menighetens eldste. Det er menighetens lederskap. Og de skal be over ham og salve ham med olje. Punktum? Nei. I Herrens navn. I Herrens navn. Og da skal troens bønn redde eller helbrede den syke, og Herren skal reise ham opp. Herren skal reise ham opp, for han er til stede gjennom sitt navn. Og har han gjort synder, skal han få dem tilgitt. Derfor så står det også, bekjenn syndene for hverandre og be for hverandre, så dere kan bli helbredet. Og det legges til, et rettferdig menneskes bønn er virksom og utretter mye. Det er ikke alltid lydnivået på våre bønner som er det avgjørende, men det er den kraften som er i Jesu navn. Den som kan forløses ved at vi salver med olje i Herrens navn. Den som kan forløses ved at du får en salveduk hvor det står i Jesu navn. Og du tar imot det, fordi ikke at det er en predikant eller noen ledere som har gjort noe spesielt med den, men fordi at det er knyttet til navnet Jesus. Og i kveld er Jesus Kristus her til stede. Det ville vel kanskje være spesielt om vi averterte det. Du bør komme til møte på Elim i kveld. For Jesus Kristus er der. Men det er jo sant. Det er jo helt sant. Det er akkurat det som er tilfellet. Det er noe av grunnen til at jeg er her. Det er fordi han er her. Og han er her sammen med oss. Så han er til stede gjennom sitt ord. Han er til stede gjennom den hellige ånd. Og han er til stede gjennom sitt navn. Og alt er mulig for den som tror igjennom navnet over alle navn Jesus. Det står i Salme 138, «Jeg priser ditt navn for din miskunn og troskap.» Og så står det i vers 5, «Du har gjort ditt navn og ditt ord større enn alt.» I høysangen så står det «Ditt navn er en utgitt salve.» Noen ganger kan vi faktisk kjenne denne nærværet av Jesus gjennom at vi lukter det. Du skjønner, den salveoljen som ble brukt, den var meget parfymert. Så hvis du har parfymeallergi, så bør du unngå den salveoljen, men du blir jo helbredet fra det da. Amen. For der var det ene dyrebare, velluktende etter det andre. Det var kassia, det var aloe, det var myrra, og det var mye av det, og det var blandet med olje, og det lukta på en helt spesiell måte. Og det er den duften Jesus har på seg fortsatt. Så hvis han kommer mer merkbart iblant oss, så må du ikke bli forundret om du plutselig begynner å kjenne en vellukt. For
Hans navn er en utgytt salve. Skal avslutte med noe som jeg synes var så sterkt når jeg leste biografien til Reinhard Bonnke. Jeg er glad for jeg opplevde å få være sammen med han på møte. Men jeg er veldig takknemlig for at jeg skal få være sammen med han i evigheten. Det blir veldig spennende det. Men det fortelles at han var i Nigeria. Og på de møtekampanjene så kom jo så mange. Det var hundretusener på hundretusener. Og i Nigeria så var det veldig mye heksedoktorer. Og de bestemte seg på det første møtet som Reinhard Bonnke skulle tale, så bestemte heksedoktorene i Nigeria at de ble enige om at de skulle komme og sette seg helt framme i salen, og så skulle de kaste forbannelse på Reinhard Bonnke. Og det ante jo ikke Reinhard Bonnke noe om. Men han bare kommer inn, og så går han inn på plattformen, og så ser han utover forsamlingen, og så roper han «Jesus!». Og i det samme han gjør det, så detter alle disse heksedoktorene rett ned på gulvet, fullstendig paralysert. Det var ett navn som var nødvendig. Han kom ikke under noen forbannelse, men de opplevde kraften i Jesu navn og ble slått fullstendig ut. Tenk at vi er samlet i det navnet. Tenk hvilke muligheter du har. Og det er ikke bare på møte det fungerer. Det fungerer når du er hjemme. Det fungerer når du er på arbeidet. Fungerer når du sitter i bilen. Fungerer når du skal besøke naboen. Fungerer hele tiden. Det er noe så stabilt med det navnet, skjønner du. Det er ikke sånn at den ene dagen så er det veldig sterkt, og neste dag så er det liksom falmet litt. Nei, nei. Det er ikke sånn. Tvert imot. Det er like kraftig til evig tid. Det er navnet over alle navn. Navnet Jesus. Amen. Kjente den hellige ånden inspirerte meg til møte i kveld. Og jeg har hatt en bønn, og det er at dere må få en stor Jesus. Og at dere må begynne å praktisere den kraften som er i Jesu navn. Da vil underfulle ting skje der hvor du er. Amen. Og jeg vet at den salvelsen og den kraften er her nå, og den vil overføres også til de som nå ser på møteopptaket etterpå. Og Herren er der den er, akkurat der hvor du er. Og jeg sier, i Jesu navn, vær helbredet fra din sykdom. I Jesu navn, vær løst ifra de åndsmaktene som prøver å mobbe deg og angripe deg og anfekte deg. Vær fri i Jesu navn. I Jesu navn så befaler jeg all ondskap å vike ifra deg og ifra ditt hus, ifra dine barn og ifra ditt hjem, men velsignelsen skal være der. I Jesu navn skal du være fri, det du har vært plaget av gjennom lang tid, og som det ser ut som det blir bare verre og verre, men du skal være løst i Jesu navn. Jeg forløser kraften i Jesu navn til oss alle sammen. Vi har hatt nattvær her, og vi har opplevet hva det er i det blodet som rann på Golgata, og vi har del i hans legeme, og i Jesu navn, vær fri, vær helbredet, vær forløst av Guds kraft, og vær en kanal for Jesus der hvor du er. Amen. Priser deg for ditt ord, Herre. Takker deg, det er herlig å tale om det, men det er jo enda herligere å erfare det. Takk for at du kan gi oss mange synlige manifestasjoner på at du lever. At du er på ferde i din menighet. Du vet alt dette som får oppmerksomhet i media, men nå ber vi at det skal bli litt oppmerksomhet omkring det du gjør. For du er på ferde, og du virker over hele jorda, og det skjer underfulle ting i ditt navn. Og det skjer også her på dette sted. Vi skal ikke bare høre om hva du gjør alle andre steder. Vi skal få være øyenvitner. Vi skal få være med på det du gjør midt iblant oss i Jesu navn. Amen. Amen.
Du tenker, hvordan kan jeg være med og hjelpe mennesker? Du ser på deg selv og du tenker, jeg er utelukka. Jeg er ikke regnet med. Men da glemmer du den fullmakten du har fått i mitt navn. Du kan være en representant for meg, sier Herren. Jeg elsker å gjøre store ting gjennom mennesker som har liten tro på seg selv, men som har meg som nummer én. Og da vil jeg stadfeste ordet mitt for deg, og jeg vil vise at min kraft, den kan være fullkommen gjennom din svakhet. Alt det jeg gjorde da jeg gikk her nede, vil jeg gjøre i dag, gjennom de som tror på meg. Og derfor har jeg sagt det skal være større ting som skjer, for nå er Den hellige ånd på ferde over hele jorden. Det er ikke bare et lite landområde nede i Israels land som er gjenstand for min oppmerksomhet, men hele verden er min hellige ånd utøst over mennesker, og alle som bekjenner mitt navn og tror på mitt navn, kan forløse kraften som er i mitt navn, og derfor kan frelse og befrielse og legedom skje over hele verden. Det har gått ut, sier Herren, proklamasjoner i denne kveld, som vil resultere i at du som hører det og tror det, får erfare det. Du skal få oppleve det, sier Herren. Du skal ikke bare høre om andre som opplever kraften i mitt navn. Du skal selv få oppleve, for jeg vil gjerne helbrede deg. Jeg vil løse deg fra alle bånd og lenker som binder deg. Jeg vil sette deg fri ifra demonenes åk. Og du skal få prise meg, og du skal få gi meg æren. Du skal få gi mitt navn ære. Det blir glede i himmelen når du gjør det, og det blir glede her på jorden når du gjør det, sier Herren. Amen. Amen. Hva synger dere? Takk skal du ha, Sverre. Vi fortsetter med en sang som ikke synger så ofte i hvert fall lenger. Han elsker deg. Nå sang vi at han elsker meg, men han elsker deg også. Så da tar vi den. Og så er det mulig å få bli bedt for her i kveld, hvis du ønsker det. Ønsker du å få møte Jesus på en eller annen måte, enten et helbredelse, eller få ny kraft, eller få oppleve nådegaver, eller hva som helst. Allting er mulig. Så kan du bare komme fram. Du blir ikke filmet når du kommer fram. Du trenger ikke være redd for det. Kameraene kommer til å stå opp her, ikke der nede som folk bedt for. Så da vet du det. Han elsker deg. Han gir deg aldri av, aldri. Han ga sitt liv for deg på Golgata. Når veien synes lang og trang, er han der og tar imot. Han leder oss hjem
feil du gjorde den tid som ligger bak. De nevner seg på vei i Golgata. Din synders skyld utslettes der på kne. Det blir så godt når byrden legges av. For det er så godt å vandre med Jesus. I motgang og i sorg er han der. Ja, vil du skal vite, sier Gud, at når jeg sendte min sønn Jesus Kristus, da åpenbarte han min kjærlighet til alle mennesker. Da ga jeg muligheten til alle som var kommet på avveier til å finne tilbake til meg, den himmelske far. Det er bare en vei tilbake til meg, og den er gjennom min sønn Jesus Kristus. Men når du har funnet han, da har du funnet veien til meg, og da har du funnet veien inn i mitt hjerte, så jeg kan begynne å velsigne deg, og jeg kan begynne å hjelpe deg med alt det du behøver, sier Herren. Du må være åpen for de som jeg utruster med spesielle nådegaver, sier Herren. Men du må ikke begrense min makt til dem. Du må selv gjøre deg bruk av de rettighetene du har fått i navnet Jesus. Du kan komme innenfor min nådetrone, sier Gud, med navnet Jesus, og få erfare alle de velsignelsene som du behøver.
Det er ikke sånn at det er bestemte mennesker som må være til stede for at du kan bli helbredet, men det er en kraft i mitt navn, og den er hos deg nå, sier Gud. Og i det navnet kan du bli helbredet, i det navnet kan du bli frelst, i det navnet kan du bli løst ifra alle bånd som plager deg. Det er ikke slik at du må ha stor tro på deg selv for å oppleve min velsignelse. Men det er gjennom det jeg har gjort gjennom min sønn, at du er kvalifisert til å bli velsignet på alle måter, sier Gud. Så glem hvem du selv er. Ha blikket festet på Jesus, og du skal få ta imot ditt under. Du skal få ta imot min kraft. Den vil være hos deg nå, og det vil være av nåde, og det vil være alt det du behøver, sier Herren. Det vil jeg gi deg i navnet Jesus. Amen. Amen. I nattens mørma mørke, på verdens snøre syn, bøker trenger gjennom til hjertet ser og ser. Priser Gud vi eier, åndens kraft og seier. Thank you.
Amen. Kjenner det var en sanksjon på det, både her og i himmelen. På tirsdag så er det Spire her. Alle er velkommen til det. Og neste torsdag får vi besøk av Svein Jonsen. Han kommer her og er med og forkynner og synger. Så vær varmt velkommen også til det. Vi tar med velsignelsen. Og så er det servering etterpå, så håper du har god tid. For det er fint med det fellesskapet også. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg, i Jesu navn. Amen.